Sånn, en, to, tre. Ok, jeg hørte. Sweet. Kom igjen, ta den. Nei, ikke en sjanse. Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn er Morvin, og i dag så tilbake med Skywars sammen med Marks Games. Halla kompis! Halla kompis! Har du spilt Skywars før, eller? Ja, og jeg er ikke den beste. Du er på Hypixel, eller på Hive? Ja, på Hive. Du har det? Ok, vi kjører på. Du skal se, Team Insane Mods, der. Har du spilt det på Hypixel? Nei, det er ikke. Du har ikke det? Vet du hvordan det fungerer? Nei, ikke egentlig. Det kan bli spennende, jo. Dette kan bli veldig, veldig spennende. Ok, så basically, det er sånn... Et skikkelig rask game-mode, egentlig. Skal vi se, nå er vi på okay. Samme lag, kjempebra. Så du har øya, du trenger ikke å mane etter en år, sånn sånn. Du har kista, okay, og du får ting oppe i kista, okay. Så kan du få ganske bra ting der. Så... Vi må prøve å fordele tingene. Fikk du noe sverd eller noe sånt? Nei. Ok, så ja, det kom da bootsen her, for jeg fikk to boots. Økse her også. Så fikk jeg altså fisken rundt. Yes. Nei. Så hun bare vent deg med å skje med det. Skal vi se, prøv, jeg tror han prøver. Ja, så her. Han ble jo syk sagt. Pass, herregud. Oi, jeg fikk litt bedre stress nå, sånn. Så bra. Du fikk vel ikke noe, skal vi se. Chestplate bare. Ja, det er veldig bra. Men noe egg eller sånt fikk ikke det. Nei. Nei, jeg falt ned igjen. Skal vi se, men bare pass på sånn at vi ikke klarer å ta oss her. Skal vi se, hvis jeg, men pass deg. Ok, skal vi se. Der da. Nei, se, pass deg. Nei. Ikke det. Skjønn. Å, vent da. Nei, og så datte jeg ut, og så kom den bak og satte på. Nei. Og så kom den bak og satte på. Jeg hadde en water bottle, eller en water... Ja, jeg hadde jeg også, jeg skulle plassere på deg. Men så plutselig kom det en annen, vet du. Ah, det var nesten. Vi tar et game til, da. Ok, den mappen her er i alle fall litt annet bedre. Det liker jeg, for den andre liksom... Det er ikke noen sånn gjære, skulle jeg si. Så du kan lette deg. Ok, ja. Ok. Da skal jeg passe på å skifte litt. Det er sånn... Ah, jeg fikk egg. Kjempebra. Kan du skyte dem ut? Fikk du noe annet også? Fikk et enchantment table. Ok, du fikk ikke noe sverd eller noe sånt? Nei. Ok, jeg fikk et veldig dårlig sverd. Regeneration... Nei, jeg hører ikke. Ok. Skal vi se. Sweet. Sweet. Herregud, du får knockback på reggene der. Det er helt vilt. Ja, det er helt vilt. Skal vi se, han prøver å komme seg over den andre der også, men han klarer ikke det. Kanskje vi skal prøve å bygge oss midten også. Og i midten forresten så er det utrolig bra kister. Ja, det er kister. Ja, ok, greit. Ja, det er sånn. Skal vi se. Vent da. Skal vi se nå. Det er med i midten. Det er noe som er i midten allerede. Bare... Oi, pass deg! Nei, ok, han... Ta kunnen på litt, han. Ok, greit. Han har feilet. Sånn hadde. Nei. Wow! Det ring! Herregud, ta han. Ha det bra. Ja! Det var seriøst, det var sekundene. Prøv å gå over. Jeg må bare prøve å beskytte. Ok, jeg kommer over. Skal vi se. 64 bottle for chanting. Prøv å gå over. Jeg eksplorer øya da. Er du klar? Jeg er uten nå. Ok, nydelig. Herregud. Hele jeg forsvant jo. Skal vi se, vi må prøve å få noen bedre ting her også. Jeg har masse eksplorer. Ok, det kommer noen. Nei! Kan du gjøre det? Her kommer. Herregud, det går ikke. Vi får... Jeg bare fløy av. Shit. Kanskje jeg tror ikke jeg klarer å ta den. Jo, klart å ta den ut. Herregud. Kanskje da, tjøspet har jeg der. Det er sånn. Nei, ok, jeg kan være en annen nå. Rett etter, ja. Jeg kommer rett etter, ok. Så vi må prøve å... Jeg vet ikke helt hvordan vi skal ta og gjøre det, men vi får bare... Vi må spille mer defensivt, tror jeg. Kanskje det. Ellers prøve å spille mer... Mer offensivt. Ja. Kanskje. Vi får se hva vi får i kistene først, så kanskje... Hvis vi får i alle fall et sverd eller en øks, så kan vi bare hoppe over til andre og prøve å ta ut dem når de ikke... Når de er minst forventet. Ja. Det kan vi prøve å gjøre. Eller sånne ender pearls som alle andre får. Skal vi se. Her fikk jeg også sverd. Ok. Her fikk jeg veldig bra gear også. Herregud. Skal vi se.
Jeg fikk bare veldig mange enchanted weapons. Du tar den der, kan du ta den der? Åh, rodd, yes, da. Ok, nå tar jeg den, nå tar jeg den. Hvis det sprenger nå. Nå tar jeg den. Åh, nice. Kom igjen. Kom igjen. Ok, nei, jeg hadde ut, det var ikke meningen, vi skulle ha armoret. Åh, herregud. Vi har en til her nede da. Vent da, vent da. Pass deg. Og så går han opp, vet du. Han går, oi! Ok, her vet du, han her hadde armor til deg. Yes. Supert. Ok, ok. Ok, det er jo... Da fikk du bedre armor. Ja, det er deilig. Åh, han kan snowbolt også. Er det noe bedre enn... Det var det samme effekten, tror jeg. Oi. Han hadde bow med power 1. Sweet. Det er veldig bra. Det er vel sikkert... Ja, det er sikkert god fordel. Ok. Han er en kjent av chestplate, enten så er det Protector Protection 3, eller så er det Protection IV. Så det er litt sånn scary. Jeg fikk en ja, det sa jeg kanskje, ja. Nei, men det er jo... Skal vi se her nå? Der da. Nå tar jeg ned. Kom igjen. Egget. Ok, skal vi se, nå kommer det en over der. Det er fortsatt i midten. Vi har chestplate. Ok, han står i midten der og overvåker. Skal vi hoppe ned, eller skal vi hoppe i vannet? Ok. Skal vi ha det? 2, 1, hopp. En. Ok, sånn, vi prøver å ta den her med chestplaten. Skal vi se, prøv å ta den her. Han tror han ganske bra chestplate også. Oi, nei, jeg tror jeg skjønte det. Egg, nei! Jeg er så dårlig. Herregud. Ok, skal vi se, hvor tar du den da? Der er det, ja. Ok, kjenn bak. Åh, herlig. En minutt. Ja. Supert. Nei. Du har chestplate, bedre chestplate bak deg. Wow! Ok, skal vi se. Ok, der kommer jeg til deg nå. Vent da, der da. Der da. Sånn supert, tapper jeg. Skal vi se, det er Protection 9 sikkert også. Oi, pass deg, pass deg. Projectile Protection 3. Ok, sweet. Men han fikk en enchant av det. Skynd deg. Åh, nei! Åh, det er nærme. Det var nærme. Nå kjører vi, gutta. Gutten, kanskje. Nå kjører vi. Gutten og jenten. Gutten, når det er kvinn. Ok, går du ned? Supert, tar den kiste opp her. Ok, greit. Jeg fikk seriøst, jeg fikk leggings og mat her. Det var alt jeg fikk. Se her. Det var liksom ingenting av. Du kan ta den her da. For jeg fikk en rodd også. Sånn. Kanskje jeg fikk rodd faktisk, gjør jeg. Sånn. Ta den der da. Thank you. Ta den, sånn, ok. Skal vi se, skal vi bare prøve å komme oss til midten her. Hvis du bare prøver å dekke meg, bare se på de andre. Ok, da. Tror jeg inn... Ja, vi kommer opp nå. Sånn. Ok, herlig. Da er den i midten her. Vi kan gå fra den. Ok, herlig. Vi tar den. Nå stender bak oss. Jeg prøvde han, Ah, tok en. Supert. Bare kom tilbake. Åh! Jeg prøvde deg. Åh, herregud. Jeg er så lav. Åh, så bra. Herlig. Det der var supert. Åh, Jesus. Skal vi se, jeg har bedre svært her hvis du trenger det. Han hadde power 3 buer. Åh, sykt. Nå kommer til deg. Åh, vi må prøve å ta den ut. Åh, Lars har en swiftness. Nå er det. Skal vi se. Åh, han har bra svært. Åh, vi tok... Ok, supert. Du dør ikke. Åh, det var se... Det var nesten. Skikkelig nervepinner her, ass. Men det var seriøst, det var intensivt altså, det var raskt. Det her var sykt raskt. Åh, den er den jeg. Hjelm. Skal vi se, knockback 3 daske. Ok. Skal vi se, hatt jeg der da. Spawn skeleton. Og så, ok, hva trenger jeg? Leggings og chestplate trenger jeg. Som bedre. Rasten her kan jeg bare hive egentlig. Yes, skal jeg bare stikke over? Eller du, ja ok, nydelig. Jeg skyter den, prøv å skyte den. Åh, jeg bruker to, ja. Ok, greit. Da tror jeg ikke skal gå opp. Ok, jeg bruker lava, ja. På seg selv? Nei, jeg bruker den, nei! Jeg kommer. Supert. Datt den helt ut. Han falt til, oi, what? Ah, da tror hun datt helt ut. Ah, nydelig. Han landet han nede her. Kjør det sen, sånn. Skal vi se. Nå har vi... Nå er vi ganske sterkt. Nå går det ganske bra, da.
Nå går det her kjempebra. Ok, du. Jeg har en superidé, Har du noen blocks egentlig? Ja. For jeg digger det. Vent da, jeg hadde faktisk blocks her også. Kjør, spør seg. Oi, jeg var ok. Pass på. Ok, han står der da. Skal vi bare ta enderpearl og ta ham ut, eller? Ja. Skal vi se. Vent da. Sånn, en, to, tre. Ok. Jeg hørte. Sweet. Så vi tar dem. Dem var ikke en sjanse, En minutt, og andre igjen. Ja da, nice. Herlig. Da har vi to stykker igjen. De er på andre siden der. Ta bare enderpearl til midten, da. Ja, kommer. Ser jeg, sør. Stikker bare over og tar dem. Der ja, ok, greit. Oh. Der igjen igjen. Hvor andre den egentlig? Kanskje hun her? Vet ikke. Her er en enderpearl igjen. Ja, du kan ta den med da. Den her. Se, å, tusen takk. Kjøp. Ok, men det er en, eller? Det er en. Det er en der, ja. Ja. Tar han nå. Nice. Enkelt. Easy peasy. Og så siste. Siste, det er ikke. Vi går på C, da. Der, ja. Jeg fant. Der er tre her. Er jeg i treet? Ja, jeg står her oppe. What? Å, der ja. Ja. Ja, herlig. Kom igjen. Nice. Ja, nydelig. Så bra, herlig. Å, det var egentlig kjempebra game da. Dette var jo et superbra game. GG, jeg fikk karma. Fikk just play, du kan ta leggingsen her. Og så fikk jeg den, og der. Ok? Sånn, det er ok, ja. This works. Kan man, ja, ok, greit. Tenkte jeg skal prøve å komme etter her midten av... Ok, du kan gjøre det. Da kan jeg prøve å beskytte deg, hvis du ser noen. Eller hvis jeg prøver på... Skal vi se... Vent da, pass. Åh, det er med. Skal vi se, jeg er på hosten igjen. Hvis jeg prøver å komme seg. Vent da. Ta den. Bare prøv å ikke gå på den. Her er det intenst da, for her er det alle sammen. Sånn veldig fort i midten. Ok, vi går over. Herlig. Kjempebra. Jeg tror kanskje at tingene spawner opp her. Nei, men jo kanskje ikke det. Ok. Det hadde vært bra da. I hvert fall i insane mode. Jeg mener de gjorde det en gang, men jeg vet ikke. Skal jeg prøve å ta den der? Oi, jeg var rett da. Nei, ja, akkurat. Bam. Ta ut han. Å, herregud, vi tok jo alle sammen. Nice. Vent da, jeg kommer opp her, folk nå. Ta poison. Poison da. Kjempebra. Bare ta ham, vent da på ham. Han er så lav, herregud. Kom igjen. Oi, shit. Ok, herlig. Han har bare ett, han har sånn null hjerte, han tror jeg han... What? Er det power 5? Det kan godt finne. Daven. Han kan godt finne at han hadde, det. Ja, han har power V. Ja, det er fan. Det er jævlig bra bø. Jeg er ikke så god på sånne greier. Etter å spille Hanzo på Overwatch, så føler jeg meg helt Hanzo hver gang jeg spiller bø. Skal jeg prøve å få ut han der? Han er jo så jævlig rask, vet du. Kom hit, din tulling. Slutt å spille nå. Jeg må prøve å gå rundt. Da, sånn. Pass nå da. Jeg har ikke sjans, jeg har protection i IV, jeg har ikke spilt. Jeg bare kastet over til deg. Skal vi se, jeg har han. Jeg har ikke spilt jeg også, faktisk. Det er svært å... Nice. Å, det er boots, den trenger jeg. Så får jeg alt annet jeg trenger da. Det er sånn. Ok, da er det en igjen. Han heter Trollface, jeg vet ikke helt om... Han har sikkert sånn gjemt seg et eller annet sted. Der da, ok. Jeg er sånn, ja, han tar vi lett. Han tar vi lett. Han var på et annet, ok. Kanskje han er... Nei, ok, herlig, yes! Så deilig. Men yes, vet du, da må jeg si tusen takk for stoppvideoen. Tusen takk til Mark Skrems som ikke var med. Link til Anjas kanal er i beskrivelsen, så da må du ta og legge igjen en tommel opp. Ta og kommenter, ta og abonner, så snakkes vi med deg med en ny video. Ok, ha det bra. I'm a shuffle like a hoverboard. Stay up, never land, and you never saw it. And when I see me slow down, but I never do it. So I'ma hit you with a shovel.